Hallo alle sammen, dette er Caroline. Og jeg ser nå at fra sist video så har jeg blitt mye bleikere. Så dere bare går lenge på meg i sengen igjen. Ha det bra. Så seriøst, kan vi bare putte inn et bilde fra sist video jeg la ut? Og bare sette oss inn av det? Ja. Enten så blir jeg bleik på 2 sekunder, eller så er det veldig lenge siden jeg lastet opp videoen. Siden det er 23. desember, og vi har en juletradisjon den dagen, så tenkte jeg å følge den. Fordi vi pleier alltid å sette opp juletreet og pynte det dagen før julaften. Så hvis dere blir med meg, så skal jeg gå ut i skogen, så skal jeg hente et juletre, og så kan vi pynte det sammen. Kom, kom igjen! Så det gjelder å pinne en sag som jeg kan sage ned tre med. Enten så er jeg blind, eller så er det... Der er det saget. Da ble det en Superior Ergo-sag, hvis noen lurte. Veldig bra sag, det er den beste på markedet, så du kan få tak i. Jeg skal gå rundt i denne bysjen her forresten. Steg 3 er å finne et juletre, og det er ikke så lett, det skjønner du, når hele skogen vår er dødd ut fra 1 meter og nedover. Så vi får jo se hva alternativene våre er, da. Tynn furu som er utvokst fra rota. En stusselig furu med bare noen barnåler ytterst. Et skjevt grantre. En død gran. Er det osp eller er det ord? Vet ikke. Blåbærlyng. Skjønner du hva jeg mener med at alt er dødd ut 1 meter og ned, eller? Jeg tar det første jeg ser. Ok. Kunne vært verre, da. Steg 4 er å putte det i en fot, og det nærmeste jeg kom det var en vase som jeg brukte klær opp i sånn at den skulle holde seg oppe. Steg 5, det er å finne pynt i juletreet. Jeg har bestemt meg for å ikke være så tradisjonell. Altså, jeg kunne vært så lite tradisjonell at jeg valgte furu i stedet for gran, men et steg over grensa, hallo. Ja, man putter juletreet med fine ting, og jeg tenkte, fine ting er jo ting jeg liker. Så jeg skal gå på Google, og så skal jeg finne ting jeg liker, og printe ut det, og henge det opp på juletreet. Altså, det skal bli en ny tradisjon at man bare henger opp masse sånne bilder av forskjellige ting, mat og litt sånn. Caroline er nyskapende, det liker vi. Her driver jeg på skole-PC-en, så hvis mamma kommer inn, så tenker jeg bare sånn, wow, hun driver med lekser i ferien til og med, det er flinke jenta mi det. Og nå som jeg har skrivet ut pynten, så gjenstår det bare å pynte, da. Da kan The Beatles få henge der. Norsk natur få henge der. Her kan Elvis henge oppi, og Elvis og Beatles er symbol på all musikk fra 50-tallet oppover. Disney, jul, Halloween, oi, kamera, druer som henger på tre, der har vi det. Mango, just oppi. Musikk, melkesjokolade fordi det smaker best av sjokolade. Enda bedre har vi taco. Kall meg nerd, men jeg må henge kjemi her også. Hvis du ser på Mari, så er du glad kanskje Mari. Candy ting godteri, for din navn da. Og den siste tingen før stjerna. McDonalds pomfri. Og siden han her er en stjerne, skal han prøve å være min stjerne. Ah, det var ganske søtt. Det viktigste er kanskje å få på lys på dette treet. Men jeg prøver å få på en plugga her først. En. To. Og. Nei. En, to og der, ja. Nå har jeg pyntet årets juletre, og håper dere likte det mine her. Og hvis jeg gjør sånn, ja. Dere får en fin jul, og så kommer jeg vel med video igjen snart, for å håpe. Vi snakkes i hvert fall. Ha det bra.